Inni i bägarröjnon tja Haruper bägara engagerar väl av piparnöton, jólakringlon, jólabollon och örongåon. Haruper hever gjörsar eumöka pinta kökunar och gjörstar jólaligar. Kökunar sutja atuligar ut vid bodinge, gläsing, rosinon, mandlon och marsipana. Ljósperir i allsins liton lysa i vindajanon och undan loftnon hänga honangskökur i silkebanda. Ter och skapa var som görstö, jólatrö och nissur. Och omfram silva och sölja det nekver kundar i bägarröjnon som prata och köpa. Pappa, vi får ut att spela. Fajde kom för sina krinkle vi. Silvi och sisna badne sölja färre ut av vita när vi tja omme och Abba Silva. Hundurins nær kommer glävor rennande modedömon och letor vid hellanon. Abben sitter och klipper och lumar görstu och nisser och skulle hänga av jólatränon. Om man binder, hon kujter sig att få ett holsatorgla liot, det skal ikke være jólatrödl. De hona ser inn i ena løte, amma fyrir i skap etter en påse av Haribo og bjauar bøtnen om bom. Vi får tomma spela en löte. Ja. Men anser nå etter dykkon, og færre ikke i løgnegåndsnar. Silvi og Sölja rotla kavaböltar og gjerra en kavamann. De strujast først og at enda i kropperen av kavamannen og liver. Hva er ikke du tar jólagav, Silva? Jag vill glömma för det som är faje. Men jag är inte mer så stäcklig än en PlayStation 2. Men mamma säger att han faje inte, för det är dörst. Men kvart är inte till här Sölja. Jeg er ikke med alt møveligt, men jeg er så glad om jeg fikk det nødjaste brettstokkene. Hun øyde deina. Henne först utan Iva. Nei, mamma sier at jeg øyer noen ikke dukker. Hjälp mig Sölja. Vi må bara sätta hatt upp på kravamannen. Kom! Hekta er en fine kavamaver. Hva skal vi gjøre nå, Silva? Jag vet inte. Vad helt du? De vaksen sier alltid at vi må ikke fære i løgnegåndsnar. Det er nu veldig stortligt. Ongen for at vite det. De ødler har så nek annat også om til jævla. Nej. Vi kunne vittlast og finna kanskje ikke heimater. Vi skulle ikke fære så lengt. Bare sinter inn. Du hørte hva Amma sier, Sölja. De vaksen sier alltid at vi må ikke hekta og hatta. Men jeg halte at du tårer ikke løgnegåndsnar. Er ikke det i bæg, Silva? Jo, det tår jeg vel, Sölja. Skal jeg vise deg at du tårer? De færra og snær i hølenon. Hvorfor er det så nek og løgnegåndsnar? Det tog at viten er bygd av en gamla sjøranaraborg. Silvi og Sölja genga spekulia, og det er ikke sørst at de er i bensjen. Skulle vi få henta veien? Nei, vi får handa veien. Her har vi det ångan til veri avur. De genga og er og tiande. Det er jo synder og honalet og trølsligt a genga her, og det ikke var veri avur. Knapplega standa de vi en hor. De hitja kvarst på Anna. Skulle de leta horen opp? Kvært man være hinne med inn horena? Jo, de røyna få horen opp, men hon er begge tung og trek. De kjenner bujtande kulda møte kjolkonon. Hikk, Sölja. Her er en trappa. Lät oss fære opp trappen her. Her oppe er ljøst, og her er kæve. Snærene framom, de vassa og jobba kævanon. Hikk opp etter, Silva. Jeg ser et hål. Sjøranerne har kanskje lest sin nye ved en tå enda. De høyre snær for a godja. Snær vender atter i møtedamon, og han går og går. De skilja er dokker av vase. Hikk, Silva. Hva er at her er ivre? Begge standa stuiv og hytja, du her liker okkur til kævanon. Hatt er rett. Kanskje er det et outdoor. Lät dere vente vet, Silva. Du minnes om at den sier. Jeg er så bensjen, jeg tår ikke være. Du er jo arga med, Janne. Nå er det togjørsbensjen. Au. Høyre at et outgjør, vi må skunde åkne sted. Nei, jeg er ikke outgjør. Hjelp. Sölja og Silvi genga nærre, og nå sutja de at det er bare jólamæveren og ligger og vener seg og gjør kævafon. Ja, men hva er helt gau jólamæver? Jeg skulle til Øyravøykara vita hvordan bøttene her skikkas her. Og så dachte jeg om man. Jeg slipper ikke opp at det gjorde sånn hålen.
Jag har lejer några dagar. Här uppe är sletan och orange-jauren. Silvi og Sølja vita at de får ikke jólamannen opp ur hållen. Og ikke anna å gjøre enn å fære heim at du skjema ved. Nu skulle vi hjälpa Tion. De fære öll innom horena, snærren rundan, så genga Silvi og Sølja og jólamauren halta rattarna. De kommer ut ur munnen, stender Abbe Silva, Andreas Vitamøystari her. Tid skulle du ikke færa i løgnegangen. Men ta i Abben ser jólamannen, blukkast han. Hesa fer var bara gott av bøttene fore og i løgnegangen her. Du teia var bjarga mer. Abben lovar å fære etter sletene og rønskjauren. Jeg så svenker. Og til rønskjauren i øysen. Hik her, vi tar krinkler. Nu må du äta. Som det var gott att få oss ner i enda tauma bøtjen. Og som enda kringlan smakka väl. Abben kommer at enda vid sletene og rønskjauren som er ytla komen, og teie da øsne kringli og ernaste sinter. Etta er a rævelig skil. Bokserøymen kommer i slittena, og røymen er en særlig farstelefon. Her er fa i samband vid jævlamans versteg. Og nu blir ikke til. Av verstegen arbeider de nu. Jævlamenn, jævlakoner og vaktrar. De binda, seima, skrua, smoja og sveisa og gjøre jævlagaur til bøttene. Jeg får ikke samband med deg. Og jeg var samt bøttene får nekra jævlagaur i år. Silvi og Sølja halda hetta vera et verre skil, men så får Sølja et godt hosgott. Mamma tog en webbdesigner, Silve. Hva skal kan hon få fætra verstan vid suinerteltet? Du sier neka. Vi får røyna. De færre öll til gongo, og som de narskast husen få at de henta honalia og jólalia engan i næsanar, en nybæk av sirupskøkon og gaugavon kleinon. Har og Per teker seinast og platene ur ovnen, og Fima røyser seg fra teltene. Hon har just sendt jólahøysaner til familie, viner og kjenningar. Fima og Har og Per fer atter etter hele, ta i de sutja jólamannen, og ta i de høyre skile, fer Fima atter til teltene og truster av knattene. Det er ikke øyne kvør som får samband vi verste i jólamannen, men Fima er ofør og køen i Götlund og hever vi heldre å gjøre. At enda fer hon samband, mynden blaktrar og ljaugaskan er heldre vanlig i fyrstuna. Men så vil det beter, og det sutja vatter av skutjanon og høyra nekvan geng. Hetta verstegi til jólamannen? Ja, jeg vakter og vidt arbeider nå, men hvor er du? Hetta Fimi Øyrahaug. Jólamaren han er. Han av Løyve? Det var sera godt, det må jeg sige. Fima røyser seg og byr jólamannen tåsa. Ja. Det hender et avhapp, men nu er alt godt atter. Det må vi sende andre ranskjør til Øyravigar. Det er sier 4 løgst. Og nu har vi skunt. To jævla aftan er i morgen. Ja, gå i jólamaver. Jólamauren hever sannelig skunt og byr Silva og Sølja hjelpa seg å få alle pakkene ut til bøttene. Silva, Sølja, Snær og jólamauren fukast det av sletene dalar og fjøll, og det er rettelig sant da de er jo atter i Øyravik og færre å legge seg. Til så lunsja boja til klokkan 6 jólaftan. Silvi og Sølja finner på alt møvlet for å få togina genka. De spela, og de gjør fuklen og bremmålar ur bekarøynon, til fuklene skulle også kjenne at det er jólaftan. De lurte etter utvarpen og hittu sjønvarpe, og da er klokkan 6 for Sølja heim. Omman og Abben kommer til Silva og til jólaftan, og de hever det sera hona litt. Edan nekvan, gåan med, dansa jólatreie og færre så pakka gaverna ut. Silvi og hine få nekvar fynar gaver. At enda er bara ein gava etter hon til trænon. Hon er nok så stor, og hon er til Silva fra jólamannen. Silvi er så spenter, han sluiter bandet og skreier det fyna pappur i av. Og kvært alda tid er i pakkan hon. Juppi! Jeg fikk PlayStation 2 fra jólamannen. Medan foreldrene undrast og smuilas for Silvia dyr, og han er som en fåk. Hva først du, Silve? Kom atter!
Ötler inne julaftan. Men Silvi har rönt. Han spelar av sted till Sölje och dig. Han bräster horen upp och ropar. Sälja! Jag fick PlayStation 2 från jolamannen. Ja, og hikk at jeg fikk var jolamannen. Jolamannen er sannelig fikter. Det er dukken som yngste mer, men vi er ikke li å pakke opp enn. Jag får ivrat klockare. Jag skulle bara säga där att jag finns i PlayStation. Vi ses till morgon. Här skulle vi visa kvar större alla gavorna vi vet vad finns. Ja, Silve, vi søttes i morgen. Glädje jul! Takk og lykke mata, Silve. Silve fer atter at huson. Han så hjärtans gläver och nökter. Kava flygrunnar detta så donar, spekuliga nira vötlen och det så väkors det så ljósen ur kvarjon huset och känna enkan och gå och mäta. Silvi hoppar och brukslar av välvärre och långkårene flaxa och fitta snöje. Ta i Silvi kommer att huson har han papan spelat jolale av saxofon. Mamman sitter och lustar medan hon färsar en mandarin. Omman sitter hotigen vid en mynd som Silvi hever tecknat av vitanon och appen sitter vid en bok som han hever finnes jo jolagava. Silvi så glad för alla jolagavnar och han sätter sig gulvet att spela vid där. De hona sig lunch, att enda ligger Silvi av gulven och gospar. Nu han bäger liner och mauer. Silvi så spänt att vakna efter jolamorgon och släppa vissa sölj och gavnar och de skulle lösna spela PlayStation. Han hikker vid svøvntongon eion at gavenon, jolatrænon, ljøspernon og ötlont i vägra og i tegjøte brutt vi til jola. Og med manen og tusentals kjøttene skuina nye jøgne vøttene nye jerva og senda gørslar som av Jimsteinon nye i huset og av alt jolabrøye, sånne Silve, mette og glæver.